Vi planter 9 av 10 flasker og bokser. Men hva skjer med den siste? Kaster vi deg hjemme? På farta? I naturen? Kan du ikke holde på sånn? Planter vi den siste flasken, sparer vi energien mer enn 5000 husstander bruker på ett år. Vi tenker bedre vare på naturen, og vi får til og med penger for det. Pant.